Hallo, alle sammen. Skyrim. Ja. Bare, vi sier det med en gang. Lyden kan være ganske merkelig. Vi har fått et, eller jeg har lastet ned et stemme-recordingsprogram. Så vi må bare bli litt vant til det. Så hvis det kan hende lyden henger litt grann etter, eller litt foran. Men vi skal prøve å gjøre det best som mulig, for vi har kun brukt det to ganger. Eller dette er den andre gangen, sånn. Vi bruker det i video. Vi må bare bli vant til programmet først. Så vi glemte å hente drikke. Ja. Men, tilbake til Skyrim. Hva gjorde vi siste gang? Jeg husker ikke helt. Vi snakket med kongefyren, og så skal vi... vi skal opp i fjellet. Åja, det husker jeg. Jeg heter for noe troll også, jeg. Lett å finne deg. Ja. Helvete da. Folk de bare prater om ting her, og gikk feil vei. Jeg used to be a agent like you, but then I took an arrow in my mind. Ja. Der. Autosaving. Da må vi opp i fjellet. Men hva var det igjen? Gikk det ikke en sti opp eller noe? Akkurat det husker jeg ikke. Ja. Men på originale kanalen vår så har vi kommet i gang med en Hunger Game. Så ja. Vær sikker å komme og se på dem. Hvis dere har lyst. Det vil hjelpe oss veldig mye om dere gidder det. Men dere allerede har sett på nå. Så må dere huske å like oss. Og subscribe og alt det der. Like. Subscribe. Favorite. Jeg ble egentlig hatt et show før jeg gikk opp her, men... Du får sikkert drept en person som er et show. Jeg må ta det beste jeg får. Ja. Jeg hopper over et show, og jeg angrer, så jeg gjør det. Ja, hva er det vi skal prate om, liksom? Ja, hva skal vi prate om? Er det så mye å si? Jeg har liksom litt på følelsen at jeg har gått feil vei. Hva er det for noe? Jeg vet ikke. Det er så bril. Ja, heksekjering. Eller mann. Ja, dame. Hun tålte ikke en dritt. Du sa du akkurat var i kant. Ja. Men hun var bare feig. Hun var bare døde så fort du sa det. Fordi du var sånn. Nå at... Det var så fort, og så der, Bruna, du er så stygg. Jaha. Jeg forstår. Hun har lidd veldig mye. Jeg må drikke det. Ja. Hva synes du om seriøsene så langt? Det kan dere ta oss og kommentere også. Kom til rad, og så... Faen! Og for hva annet vil dere se fra oss senere i denne seriøsen, eller hva andre videoer, eller noe sånt. Andre spill, kanskje. Here you go, brother. Thank you, my sister.
Oh, no problem. Fuck you. Og så før vi går opp der, så tar jeg bare quicksaver. Quicksaving. Ja, det er her. Når han driver bare quicksaver, så får han ikke gjøre noe. Jeg gidder ikke gå hele veien, da. Det er mye jeg ikke vet om Skyrim. Ja, det er mye. Jeg er noob i masse greier, jeg. Take it off. Jeg hadde jo tenkt å kalle første episode av Take It for noob, grunn av deg. Kalle dere? Ja. Men så kalte jeg den heller for starten. Det skulle kalle for fiaskoen eller noe sånt. Nei, grunn av vi døde så mye. Ja. Jeg døde vel en gang eller noe bare, da. Hvis dere ikke har sett Take It, starten på Take It-serien vår, så bare... Kommer det ut hver eneste søndag? Ja, det kommer ut hver søndag, og... Ja. Er det noen av dem her som har et show? De tar det ikke så lenge. Se her da. Skift våpen så lenge, siden vi kastet svært show, spiller det ingen, nei, show, så spiller det ingen rolle. Ja, det var det jeg hadde tenkt å gjøre, da. Jeg tror faktisk jeg gikk sånn der gjennom hele skjermen mens jeg spilte. Jeg husker da jeg spilte, så var jeg nesten ferdig med et tempel her, så fikk de meg til å løpe mellom hele, så jeg måtte gå mellom hele tempelet på nytt. Seriøst? Ja, jeg måtte jo ta den der personen i slutten av. Vi kan slutte å prate om fortid og prate nåtid. Du glemte å starte klokka! Nei! Helvete! Ok, nå skal jeg starte klokka, og så skal vi bare... Den er jævla størt, den da. Jævla skyt! Hvor lang tid tror jeg vi har kanskje holdt på? Du var ganske nærmest siste gang. Ok, siste episode brukte vi... Cirka hele episoden på å bare gå til Whiterun. Så kanskje vi holder på i 10 minutter. Jeg er ikke sikker, eller 5, jeg har ikke peiling. Episoden kan kanskje bli litt lenger. Så vi sier at vi har nødt til å dele inn i deler. Siden vi ikke har lov til å laste opp lenger, siden vi ikke har bra nok kanal på en måte. Og det kan bli litt kortere. Så vi holder på i 2-3 minutter til, for jeg tør ikke ta sjans på at... Ja. Så si frem om det er. Og hvis vi bommer med bare noen få minutter eller noe sånt, så bare skipper vi litt grann, ja. Bare speeder opp eller noe sånt. Ja. Og da speeding opp. Da har vi advart på folkene, så speeding opp gjør vi brunnen, vi tar videoen alt for langt. Brunnen vi glemmer å starte klokken også. My bad. Ja. Da er vi quicksaver her, altså. Ikke bare tenk. Man kan ta livet så skjønt. Ta, your bitch! Å nei! Hva er det du driver med?
jeg tror vi stopper her, og så kan vi gjøre dette her som skjer inni her neste episode. Hvis jeg prøver å dra i den her, så må jeg bare flykte. Ja. Ja. Det er farlig. Ja, så da ser vi neste gang. På Skyrim. See you then. Bye! Bye.